Hei igjen! Nå skal jeg vise dere litt hvordan dere bruker et verktøy kalt Machiniste. Det ligger her oppe. Machiniste er en type dings, et verktøy, kall det hva du vil, som du kan bruke til å laste inn samples. Du kan dra samples fra biblioteket, som jeg forklarte i forrige video. Legg dem i en liste, som du kan kanskje se her, så jeg tar og zoomer litt inn. Her er en slags liste, du kan legge ting her. Det betyr at du kan da dra ting inn fra biblioteket, laste det inn her, og putte det inn på ulike sånne plasseringer her, i forhold til de 16 ulike plasseringene som vi kjenner igjen fra for eksempel beatbox. 16 slag, for eksempel, er det der. Her kan du legge 16 ulike ting, etter hverandre, før de repeteres. Det vi også kanskje husker fra beatbox er dette pattern-hjulet, som gjorde at du kunne lage flere patterns, eller flere mønster, flere trommetakter inn i samme maskin. Akkurat samme kan du gjøre her. Det er ikke et pattern-hjul, det er en pattern-knapper. 1, 2, 3, 4, opp til 8. Her sånn. Ok, vi prøver. Som jeg sa, du laster ting inn fra biblioteket. Biblioteket finner vi jo her oppe, i den krusedull-tingen her. Jeg søkte nå opp gitar, for nå skal jeg lage en liten melodi. For eksempel, det kan man bruke Machiniste til å lage små melodier til sitt arrangement. Jeg tar og hører litt her. Her har man sånne små gitartoner. Man finner veldig mye rart inni det biblioteket, hvis man er litt lur og søker litt smart. Så man kan få opp en hel masse flotte ting som man kan stjerne fra og lage melodier ut av. Når det er sånne one-shots, så er det noen korte snutter, som gjør at du kan da plukke de sammen og lage melodier. Nå putter jeg bare ting inn litt sånn random her, og så setter jeg det på. Følg med. Nå spiller den disse 4 tonene. Og vips, så har jeg laget et lite stykke med melodi. Det jeg gjorde, søkte opp, det er et søkefelt der, ikke sant? Gitar, på engelsk selvfølgelig, gitar. Fant masse toner, la de inn her, og fant en enkel melodistruktur. Hvis jeg nå ønsker å lage en B-del, som jeg ofte kaller det, et nytt tema, så kan jeg jo gjøre sånn, bare sånn helt tilfeldig. For når jeg da switcher mellom de to, litt one, som dere kanskje husker, akkurat samme som du gjorde med beatbox. Hvis jeg nå da vil lage et system, når jeg er ferdig med den her, så husker vi det med pattern track, her nede, add track, jeg finner Machiniste, velger pattern track, kan da dobbeltklikke her, jeg får opp, jeg kan også dra i det her, det er veldig kjekt, slipper å klikke. Hvis jeg vil ha 2, ikke sant? Akkurat samme som vi gjorde med beatbox. Yep. Dette var kun et eksempel på bruk av samples. Du kan for eksempel søke opp trommeting. Hvis du vil søke bass drum, for eksempel, så kommer det opp en hel masse basstrommelyder her, som gjør at du kan, du kan bare laste det inn, og så kan du bruke det her, egentlig, som en trommemaskin. Hvis du vil ha en snare, som også er vanlig, skarptromme. Oi, trykker her. Ulike forskjellige.
De skal du da bare dra inn og bruke det her på akkurat samme måte som en vanlig trommaskin. Enten som en trommaskin, eller som et melodiverktøy. Your choice, som dette på engelsk. Yeah.